Ja, da har vi kommet til reisebrev nummer 8. Og i dag så legger vi da på øya Tomma. Vi har kjørt inn i en bukt her, eller en våg heter det vel. Alsøyvågen heter den bukta her. Eller vågen. Det er en sånn merkelig følelse faktisk å komme inn hit, fordi at det er som at du har kjørt inn til et fjellvatten og legger midt inn i en skog, eller ja. Og det er jo kanskje ikke noe rart, for at øya består jo av tre store fjell. På to av dem er over 800 meter, og ett er da over 900 meter. Så det, du får litt sånn Lofot-følelsen av å komme ut hit da. Det her, og det er jo det jeg synes det er litt fascinerende så med nord da, med det her øyen som ligger her rett ut, og fjell som er som dem i Romsdalen for eksempel, like høy som dem. Bare der har vi jo fjorda og ja, litt annet landskap. Men det her er store, mektige fjellene som står rett i havet. Ja, det er fantastiske skuer altså. Så i dag kjørte vi da fra Dønna og utover i ny sydendag. Godt mot 30 grader på sjøen nå, vet du, det er helt fantastisk. Innover der så vi jo Låvund og Træna, men den har vi skippet i år fordi at det er meldt ganske mye vind i morgen. Og det er nok litt vind her jeg driver og tar opp i dag, så i dag blir det litt sånn vind på opptaket, vil jeg tro. Men sånn er det. Så i dag og i morgen må vi prøve å holde oss mest mulig innerst her, så vi skal ha en liten handletur i dag, tror jeg. Det begynner å bli tomt nede i matskapet og drikkeskapet. Så da må det fylles opp, så i dag må vi finne et litt mer sånn ordentlig samvirkelag, så det, vi drar her inn til nesten, tenker jeg, og får oppleve den. Og vi har også et ønske om å komme oss inn på land her på Nesna da, for vi ligger i Svai da i denne her bukta vår, eller vågen er det det heter. Og i går så fikk vi fisk, det er en sånn herlig følelse av, du kaster snøret uti, ett kast, fem fisk, ferdig middag. Det var en sånn herlig opplevelse når du er til sjøs. Så i går ble det fersk makrell, og det er ganske lenge siden jeg etter, og det er fantastisk det. Så, da skal dere få vlogge dere gjennom Dønna til Tomma, gårsdagens tur. Thank you.
rise to meet you. May the wind be at your back. May the sun shine down warm upon your land.